Etter det lå som heter tuberkulose i det hele tatt det vi hadde. Så jeg tenkte jeg skulle... Her har vi den. Det var jo bluferdige folk på denne tiden. Dette er et litt dårlig bilde av søster Borgri, men hun har... Dette var før hun traff ham. Hun ble jo smittet av ham. Så det smittet om andre veien. Men det er som dere ser, man hadde jo ikke fem evighet under ekstremitetene på den tiden. Det ble tatt bort. Alle skrukker skulle vekk. Vi brukte aceton, pimpesten, hva som helst for å glatte ut alle skrukker. Nå er det jo så fryktelig fokusering på det. Nå har jeg blandet oppgavene så dere ikke skal jukse. Så jeg tar den herfra. Nå vil jeg gjerne at du skal lese rad 1 og rad 2 på denne. Rad 1. 6. Rad 2. 6. Ja, det er bevist at man tenker slik i våre dager. Så, tidligere så hadde vi jo... Nå skal jeg dele ut en oppgave før. Nå skal du få lov å trekke av det. Skal du trekke av det? Hvis jeg bare viser neste oppgave. Hvis jeg finner den her nå. Dette, som er et bilde av bakrassvelget, som dere ser. Og nå kan du gjette hvilken av disse har hoven mandel. Hoven mandel, hvilken av de? Høyre eller venstre? Høyre. Ikke se på den prikkete linjen, hvor er det gjort? Høyre? Ja, det er feil. For at her kan man se at en prikket linje slik skulle mandelen ha vært. Men... Og til slutt vil jeg få oppgave 3. Oppgave 3 er det han som... Ja, Harald, jeg skal være med på den oppgaven. Han ligger litt dårlig, han. Ja. Det var å sette dem. Nå skal vi gjette hvilken refleks dette er. Sitt rolig. Ikke se. Ikke se. Nå skal jeg... Nei, de må slappe av nå. Slappe av nå. Hold for øynene. Nei, vent nå. Er du litt kilen? Hvor er du kilen henne? Nei, jeg skal bare... Skal vi se. Nå er det bare... Nei, vent. Dette er juks. Vi tar det en gang til. Dette var... Dette var nære på. Oh, yeah. Er det et toalett her inne? Det er et toalett her inne. Jeg tror vi får gi oss her nå. Takk for reisen.